Hei. Hei, takk for sist. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. En podcast om fotball. Fantasy og fotball. Hei og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotball-podcast. Jeg heter Martin Sleipnes, og jeg sitter her som vanlig med Jon Roar Solseth. Hallo. Og Kristian Wessel. Hallo. Men vi har ikke med oss en gjest i dag. Sånn er det. Klokka 11 når vi spiller her inn. Fikk ikke tid. Det er mye på grunn av at jeg har vært i Barcelona. I fotballens hjemland. Og sett Barcelona-Roma, og så har jeg vært i Torino og sett Juventus mot Manchester City. Rett og slett. Det har vært en utrolig... Så jeg har fått sett Agüero på nært. Ja. Altså, jeg har scout-rapport på Agüero klar. Så bra. Ja. Og Kevin De Bruyne. Du har jo hatt en eventyrlig reise. Ja. Kevin De Sugballe, som jeg kan kalle han. Kevin De Sugballe? Ja. Nei, vi kommer tilbake til det. Så det blir lite chitchat nå, og så går vi egentlig rett på, ja, på rundens kamper. Ja, sist podcast var vi var veldig kritisk til Ross Barkley. Ja, akkurat som hvem andre hadde vi snakket om? Coutinho. Ja, det var Coutinho vi slakta, og så skårte han 2. Og så slakta vi Barkley. Barkley har vi slakta lenge da. Altså det vi sa var vel mer sånn, jeg husker vi nevnte Barkley, og så sa jeg han må du bare få vekk. Og så sa du, jeg kan ikke ta han vekk nå, og så sa han, nei, jeg kan ikke ta han vekk nå. Ja. Men jeg føler det er litt sånn etterpåklokskap som regjerer. Ja, for han kunne fint få 2 poeng, og så hadde ingen sagt noen ting, men da som han plutselig sprengte, så ja. Men vi sa jo også, du kan ikke ta han ut før Villa. Ja, men snakk om han Barkley i 3-4 runder, ja. At han var dårlig, og da har han vært dårlig hver runde, så... Ja. Så dere tar ingen selvkritikk? Jo, jeg tar selvkritikk i den forstand at jeg... med fasit i hånd? Ja, det gjør jeg. Fordi jeg snakket jo ned en spiller som fikk 19 poeng, og da må man ta selvkritikk, hvis ikke så man er helt idiot. Ja. Men jeg tror det var ingen som vurderte sterkt å ta han inn før den runden, for å si sånn. Det var mange som gjorde det. Var det det? Ja, det var mange som gjorde det. Tok han inn. Bra move. Veldig bra move. Applaus til deg. Men det morsomste var da jeg var sammen med deg litt, Martin, men i forkant av det så sa jeg hver gang han skåret, så sa jeg Martin Barkley. Og det var nesten som du ikke ville ha. Nei. Uansett hvor mange poeng du fikk, så ble det sånn. Det er ufortjente poeng. Dere har sett målene, vet jeg. Nei, det var jeg ikke. Det første målet er jo et skudd fra, eller passning fra Kone til Lukaku, som ender opp hos Barkley. På bakerste, og det andre er vel litt mer skillful, men allikevel, vi var heldige, vi som hadde han. Han fikk noen poeng, han. Kommer han til å gjøre det samme mot Bournemouth? Ja, nå er jeg livredd for å si det jeg tenker, men jeg tror nei. Si det. Jeg tror kanskje jeg tror han fint kan få et mål, men jeg hadde vært veldig, veldig bekymret for å ta han ut. Men altså, det er en grunn til at han gikk gjennom den tørre perioden som han gjorde det. Fra at du hentet han frem til nå. Ja, altså han er den kjipeste spilleren jeg har hatt. Fordi, ja, ikke sant? Så det er ikke noen grunn til å tro at han plutselig er Jamie Vardy, liksom. Nei. Ja, men samtidig så er jo Everton i form nå, og så skåret han 4 mål. Det er jo ikke, jeg tenker, med han som alle andre som skårer mål, at han kan fort skåre til mål neste kamp. Det skal nevnes at de spilte mot Villa, som jeg kåla ganske greit på forhånd at det var dårlig for seg. Ja, og jeg kåla at de kunne klare noe, men de gjorde det ikke. Det var veldig dårlig kål. Jeg trodde også at Villa skulle gjøre det bedre, altså. Ja, jeg og Ørjan var helt enige om at Everton kunne knulle i. Ja. Men jeg hadde ikke rett om Hoben spådde meg rett. Ja. Det ble knusing, utklassing. Ja. Men har vi noe, altså få meg på Barkley. Nei, jeg blir ikke å se at han skal på. Nei, det er andre spillere. Har dere sett kampene til Everton? Jo, men jeg har Lukaku da. Nå sier jeg kampene til Everton her. Det er Bournemouth nå, og så er det Palace og Leicester, Newcastle, Stoke og Norwich. Det er nesten 6 kamper. Palace og Leicester slipper inn mål hver kamp. Ja, det er sant. Men det er ikke en lett kamp for det. Nei, men de her 6 kampene her, det er jo det fineste kampprogrammet. Det har vi snakket om før, Martin, men poenget er litt sånn, vi skal ikke glemme så jævlig fort hvor ujevne Everton har vært. Det snakket vi om senest. Senest forrige podcast snakket vi om hvor uforutsigbare og ujevne de hadde vært. Det er ikke sånn at plutselig så er alt det glemt, at nå er det liksom nye mennesker som er oppbygget av nye gener. Helt enig, men nå har de prestert Tre på rad. Altså, jeg er enig i at han er absolutt et alternativ til inn på midtbanen. Ja, men han er ikke få det på. Han er ikke sånn få det på. Jeg er helt enig. Han har et fint alternativ. Vi husker alle sammen Sunderland-kampen når de skåret 6 mål. Og han er ikke involvert. Det blir å skje på nytt. Ja, altså ha et godt alternativ, men ikke få det på, sånn som Jon Røe sier. Veldig glad for at han har det, så jeg slipper å tenke i det hele tatt på han. Ja. Det er det mest motvillige fancypoengene du har fått i hele ditt liv, Martin. Ja, enig. Manchester City mot Southampton. Det er vanskelig. Hvorfor uffa du? Nei, jeg uffer mest på grunn av det braune, som jeg begynner å få lyst til å ta ut nå. Men punkt 1. Agüero. Ja. Er han i gang? Agüero! jeg har vært og skata han i Torino. La oss se din live-report. Agüero var ikke på hugget. Han kom til en sjanse som var et bra løp og en bra ball, der han ble alene med Buffon, og så var Buffon god og redda ballen. Utover det så var han ikke god i det hele tatt. Han var ikke på hugget og ikke gode løp. Det var ingenting med han som var bra. Hvor lenge spilte han? 65 minutter. Så kort. Ja. Den spilleren som presterte, var Yaya Touré, som var helt enormt god. Og Kevin De Bruyne, nå har jeg en brannfakkel og slenger han på. Og Kevin De Bruyne, han har ingenting spesielt ved seg. Det er det jeg føler litt av. Han kan slå presis, han kan ta en beslutning fort, han kan slå en god ball, men han kommer ikke til å drible noen. Han kan sprenge langt, men han kommer ikke til å sprenge fra noen. Kanskje han er decent på alt, eller ikke decent, men god på alt. Ja, men ikke er supergod på alt. Er vi i ferd nå med å se den ekte Kevin De Bruyne? Nei, altså, for jeg føler at den ekte Kevin De Bruyne var hjemme i Wolfsburg, hvor han satt rekorder. Det tror jeg også. Og det er klart, det er jo en vanskeligere liga, vanskeligere motstandere i Premier League, men samtidig, hvis man ser på poengfangsten hans da, så begynner det å bli ganske dårlig uttelling med tanke på prisen. Ja, det blir det. Men alle spillere blir jo å ha formdupper. Ja, så, nei, det er en brannfakkel, som sagt. Ja. Jeg mener ikke, han er jo veldig god fotballspiller. Jeg tror han har rett i at han ikke er supergod i en eller annen ting. Altså, det er ikke sånn at jeg tenker på han er ikke særlig rask. Han dribler seg ikke forbi spillere. Mot Torino så ble han ganske Mot Torino, som jeg kan kalle det. Har du vært i Torino, eller? Mot Juventus ble han ganske avkledd. Han ble veldig avkledd. Ja. Og det skal sies at jeg er så lei han nå. Ja, men det er jeg altså så lei den fyren. Men det viktigste spørsmålet er uansett Agüero. Ja, altså for meg, Martin, da, jeg kan si det sånn at Pelé skal ut. Ja. Så jeg kan enten da ta ut Kevin De Bruyne og hente en Liverpool midtbanespiller, og så da Agüero inn for Pelé. Eller så kan jeg nedgradere Andreaev, som jeg har benket 30 poeng fra. Og også hente Agüero. Men alternativet mitt til det er jo heller å bare gi faen i Agüero. Og satse på Kane. Ja, hvorfor har du ikke hentet Kane? Nei, men hvem skal jeg hente han for? Nei, men Pelle! Det som men hva med Agüero? Nei, gutter. Drit i Agüero. Gutter. Han sier drit i Agüero. Det er det jeg lurer på. Ja, det er det jeg også tenker på. Sier du drit i Agüero? Jeg har tatt på Kane. Jeg drit i Agüero hittil, da. Altså, jeg sitter og stirrer på han, men foreløpig drit i Agüero. Men Jon Roar, poenget mitt er jo at jeg har jo hele tiden tenkt at Pelé skulle bli Agüero. Men her har du Kane som leverer mer enn det Agüero. Ja, det er det som er... Agüero bare spiller 65 minutter. Ja, jeg vet. Men liksom, Kane var god i fjor, og nå han startet, han er i gang. Tottenham ser bra ut. Det er ingen grunn for å ikke hente han, og han sanker så mange poeng. Jeg er enig, og det er det som gjør det så vanskelig. Men som både dere og lytterne hos gjerne vet, så er jo Agüero... toppskår i fjor. Ja, favorittspilleren min i hele verden. Ja. Absolutt, men jeg ble så stress. Altså, jeg satt der og tenkte, ok... Enten bytter jeg Pelle for Kane, nå bare easy-peasy, lemon-squeezy, eller så må jeg begynne å stresse med, skal jeg ta ut Sanchez, skal jeg ta ut Kevin De Bruyne, hvem skal jeg ta ut? Men jeg trenger egentlig ikke å offre Sanchez eller Kevin De Bruyne, jeg kan offre Ajev. Det store spørsmålet er det bedre å ha Kane, Lukaku og Vardy, eller Agüero, Vardy, Kane eller Lukaku, og så... Hva med Lukaku, Kane, Agüero? Ja, men det går ikke. Det går for meg. Mitt svar på det er det er helt 50-50 for min del. Det er bare hva som er lettest for deg å få til. Hvis du har to bytter. Jeg er med på det. Men hvis de er 50-50, så er det jo et poeng da, Jon Roar, at det faktum at Kane er sinnssykt mye billigere enn Agüero. Så hvis de er 50-50, så vil jo Kane strengt tatt være et bedre alternativ i og med at han er veldig billigere. Nå er jo situasjonen at Kane har Chelsea hjemme. Ja. Også, men Kane, tok ikke han skårte? Han skårte i hvert fall ett i fjor. Han skårte 2 mot Chelsea hjemme første nyttårsdagen i fjor. Men det har ikke noe å si. Det tenker jeg heller. Det har ikke noe å si. Han er formspiller, former fixtures. Altså, jeg bryr meg ikke noe om han har Chelsea nå. Altså, Kane er dritgod. Altså, jeg har så lyst på Kane. Det er en veldig spesiell situasjon, for jeg har så lyst på begge de to, at jeg vurderer nesten å bytte ut Vardy, eller Vardy. Nei, det kan du ikke gjøre. Nei, men sist jeg gjorde det, så brant jeg meg til helvete. Men hvem av de fire er det som er den... Vardy er freda. Vardy er freda, ja. Han blir. For meg så er det... Det er ingen som er i bedre form enn han. Jeg vil ha, først og fremst, så vil jeg ha Lukaku, nummer 1. Og så er det delt andreplass på Kane og Agüero, og så kommer da Vardy på tredje, for min del. Det er dummest jeg har hørt. For min del er Vardy øverst, og så Lukaku, og så Kane. De spiller mot United da, neste. Ja, United. Og han er skadet. Altså, Vardy skår jo mot hvem som helst. Ja, jeg vet. Han skårer alle kampene som går an. Jeg vet. Nei, men det er så vanskelig. Jeg vet ikke, jeg bare sier hva jeg tenker. Ja. Hva du tenker, Martin? Jeg synes at... vi kommer tilbake til Kane-Lukaku-diskusjonen senere. Ja. Okay. Ja, i den neste spalten som heter Hot Topics. Ja, det er bra. Men jeg synes at du sier jo noe her om at hvis det er stress å få inn på Agüero, så er det ikke vitsig. Det tror jeg litt også. Hvis du lett kan få inn Kane, da, og det koster deg for eksempel 1 bytte, ja. Og hvis du må omrokere noe jævlig for å få på Agüero, eller Lukaku, hvis det var det du manglet. Men Lukaku, han er veldig redd for å ikke ha noe, ass. Nei, men for å ikke ha også, sånn som han har levert i 2 rundene, og med det kampprogrammet også. Ja, nei, Lukaku er jo must have, men jeg synes Vardy er mer must have, da. Synes jeg. Han har tross alt levert i 10 kamper på rad. Ja. Og så ser det ikke ut som det skal slutte, eller? Nei, men Kevin De Bruyne, da. Jeg tenker å ta han ut, enten alle Sanchez, da. Ja. Hadde jeg hatt 2 bytter, så hadde jeg tatt ut Kevin De Bruyne og satt på Agüero. Ja. Men jeg gidder bare ikke ta hits. Altså, Kevin De Bruyne er jo en spiller som alltid kan levere. Men hvis han ikke leverer nå, så blir han den første mannen ut. Men da vi lagde ukens rundeslag, gutter, så skrev jeg også det, at hvis ikke Kevin De Bruyne leverer nå, så skal han virkelig opp i ringene. Og så er det ikke sånn, Silva kommer tilbake nå. Jo, Silva er touch and go, som det er sagt. Ja, men hvis han er på tur inn, da er det liksom så mye mer interessant å ha Silva enn Kevin De Bruyne. Enig. Ok. Leicester mot United. Interessant, jeg gleder denne kampen. Ja, det blir kjempespennende. Ja. Nå ble jo Jones skadet. Jeg så det. En liten oversjokk der. Hvem som kommer inn for han? Da kommer Blind inn dit, og så beholder Rojo sin plass på. Nå blir Rojo startet. Ja, han har startet hver kamp. Jeg så grunnen til at han ikke startet, var for han hadde jetlag. Han reiste langt. Riktig, selvfølgelig. Er Darmian og Rojo... Altså nå... Leicester blir jo å score mot United. Det tror jeg. Er det spillere man må ta vare på? Darmian? Nei, ikke Darmian. Jeg tenker at Darmian ikke er noe å ta vare på. Darmian er ikke noe å spare på. Selv om, kanskje han er fast nå, men det er jo fordi Valencia er ute, og jeg tror ikke egentlig Van Gaal er så stor fan lenger. Og det er så mange andre alternativer rundt det prisområdet uansett. Ja. På vei til den store Agüeroen på 13 millioner. 13,1. Skal man frigjøre penger, er det? Er Lingard en spiller man kan sette inn for en av de 2 spissene? Det synes jeg. Ja, det synes jeg. Fordi han ser jo ut som den som er drivkraften i det. Han får ting til å skje fremover der. Ja. Kom til 2 gode sjanser i forrige kamp. Hadde det vært en annen spiss, hadde han kanskje skåret. Men han kom i hvert fall til sjansene. Hvor mye kostet han egentlig? 4,5. Han er jo kjempebra. For en differensial Bellerín-spiller. For meg, hvis vi skal på en måte diskutere de billigste midtbanespillerne, så er det Dele Alli som er på førsteplass for min del. Både fordi han er fast nå, han har helt rare stats. Han har bedre stats enn Sanchez offensivt. Han er sånn utrolig bra. Og så er det jo Lingard, men som fort kan forsvinne ut av laget. Og så er det Dan Gosling faktisk fra Bournemouth, som også har veldig gode stats. Skåret sist. Men jo, han gjorde det. Ja, det gjorde han. Det er jeg med på. Men det er litt rart å sette og melde Dan Gosling. Men poenget er jeg er enig i det. Jeg ser den. Fordi det som er med Lingard er at han spiller jo for et mye bedre lag, og han er den spilleren som har kommet inn og fått ting til å skje. Så det er klart, han er mye mer attraktiv enn en midtbanespiller for Bournemouth. Da får man hente, hvis du tar ut Ayew og satt på han da. Da får du hente Agüero. Jeg har råd til mye mer enn det også, men da har man jo råd til kanskje andre ting også. Ja, har vi noe? Jeg synes at det er dumt at han ikke er spiss på spillet. Det hadde vært ekstra lett. Hvem? Lingard? Hvorfor da? 3-5-2? Nei, å ha han som spiss i en 3-4-3. Men du har ikke aldri fått ham. Jeg ville mye eller han som midtbanespiller, ja. Det er mye... Nå er jo poenget... Det er mye trangere om spissplassen enn om midtbaneplassen. Jeg hadde en... Jeg tror du jobba litt for mye. Jeg tror du mener det samme som oss. Ja, jeg mener det samme som dere. Jeg bare stokker litt feil. Men har dere merket det at kanskje det begynte å snu seg tilbake nå? At det er spissene som leverer poengene nå? Ja, det er det. Ja. Nå har de kommet. Nå har liksom midtbanespillerne begynt å gi seg. Ja, for det er sant, for det er ikke så lenge siden vi snakket om det er ikke noen spisser som leverer, mens nå er det mer sånn at vi ikke får plass til alle spissene vi har lyst på. Du sa til meg, Kristian, på vi har en chat, vi tre, der vi diskuterer hva som skal være ukens lag før vi lager det. Og da sa du til meg, jeg vil ikke doble opp på Leicester. Ja. Akkurat sånn. Og da skjønner jeg skjønner ikke hvorfor. Jeg forstår ikke hvorfor. Nei, fordi United slipper jo ikke inn mye mål. Men det er Leicester. Men Leicester skår jo. Leicester er toppa til Englands beste lag. Ja, jo, dere har jo rett til det. Sånn objektivt rett. Dere har det. Ja, også subjektivt. Du kan ikke fortelle andre om du har subjektivt rett eller ikke. Jo, jeg kan sette og se at jeg synes at det er det beste laget i England akkurat nå. Ja, det er subjektivt rett for deg. Men min tanke, og som jeg prøvde å kommunisere til dere i sted, var jo at jeg foretrekker Lukaku, Kane og Agüero fremfor Vardy skal aldri ut av det laget der. Nei, det er så rart at du skal ta av den spissen som står til 10. Men hør da, min takk er at Vardy ofte skårer ett mål, mens jeg ser for meg at de tre andre kan skåre flere. Ja, men altså, du må slutte å avfeie alt jeg sier så jævlig, for det er min mening, liksom. Det må jo være lov, det. Det er min mening, liksom. Ja, det er helt greit. Det er helt greit, men jeg bare tenker at jeg hadde alltid tatt en spiller med ett sikkert poeng og 3 i bonus. Ja. Every day. Tror du det er større sjanse? Altså, tror du ikke at verken Agüero, Kane eller Lukaku kan få flere poeng enn det Vardy kan mot ligas beste forsvar? De kan det, men de kan også ikke gjøre det. Og Vardy er så sikker. Ja, Vardy er sikker, faktisk. Og jeg tror at Kane godt kan blank mot Chelsea. Alle kan blanke mot Chelsea. Altså, Chelsea er et jævlig lag. Apropos Chelsea, Spurs Chelsea, som er neste kamp. Hey, smooth over. Kane, Tror du han blir å score? Jeg tror at det blir mål i kampen, Jeg tror han blir å score. Altså, Tottenham ser jo frykende god ut. De ser jævlig god ut. Er du politiker, eller? Tror du han blir å score? Han jobber i TV2 Hjelpleis, så tror ikke han vet hvordan det er med folk som prøver å dodge spørsmål. Jo, jeg skjønner. Jeg tror han får seg ett mål, Jeg tror han skårer ett mål. Jeg tror at Mourinho har lært av Liverpool-kamp og City-kamp, og at det er en opptur i Chelsea nå, uansett. Han holdt jo 0 nå... De slår Norwich hjemme 1-0. Men still, det var første 0 på lenge, var ikke det? Det er noe en ting. Andre ting er at de hadde 23 avslutninger. Så det var at det ikke ble 5-0 er noe. Men det ble jo 1-0 da, hvis du snakker om objektivt. Ja, de slapp nå ikke inn mål, som var poenget. Ja, det var mot Norwich da. Er det en trend i de kampene? Hvor mange bruker det å være masse mål i de kampene? Jeg husker ikke. Det var i hvert fall det da de tatt dem Silva Chelsea sist. Det har vært veldig varierende, så vidt jeg kan huske. Chelsea er jo et veldig bra fotballag. Vant ligaen i fjor, som alle vet. Ja, absolutt. Og veldig gode spillere. Så det er på en måte det kan bli vanskelig for Tottenham. Ja, absolutt. Men Chelsea-kamp er alltid vanskelig. Det som er spennende med Hazard er at han spiller i 10-eren nå. De siste 2 kampene så har han blitt flyttet inn i midten bak Costa. Det er jo der han vil spille, ikke det? Jeg så et sitat fra at det liksom var overensstemmelser mellom Hazard og Mourinho. Costa Mourinho er det siste. Ja, men før det. Ja. Hvor artikkelforfatteren hans poengterte det kan ikke vært så stor uenighet når han får spille den rollen han egentlig vil rett etterpå. Jeg tror mer det handlet om at Hazard de måtte endre noe da, for det funket ikke ut på venstrekanten her. Nei, ikke det tatt. Og siden han kom inn i 10-rollen, så er han den spilleren som har hatt flest berøringer i på en måte siste tredjedelen, da. De siste fire rundene. En seier her kan jo fort være turning point. Starten, ja, vendepunktet til Chelsea. Jeg tror ikke at det blir en seier, men jeg tror ikke de blir å slippe inn 100 mål. Jeg tror ikke Tottenham overkjører det. Jeg tror det blir, heller kan bli 1-1 eller 2-2. Ja. William skårte også sitt sjette mål på frispark denne sesongen. Det er helt sykt. Helt sykt. Sykt spiller. Verdens beste på frispark. Dele Alli. Ja. Dele Alli. Han er suspendert, da. Han er det. Men som jeg sa i sted, vet du hva, vi prater ikke mer om han, da. Den Belé. Det ser veldig bra ut. Det var en fyr som skrev på Facebook-pagen om vi skulle prate om Den Belé. Vi har snakket litt om han, vi òg. Jeg syns ikke han burde... Han har ikke fått noen poeng. Nei, og så er han, jeg ser for meg at han blir veldig ofte bytta ut etter 71 minutter. Og så er han en spiller som, han var jo god i Fulham også, men så blir han plutselig borte. Jeg vil ha mye mer tro på Dele Alli, som er enda billigere. Ja. Det er så søkt å ta på han, føler jeg. Altså, med alle de her spillerne, eller lagene, som skårer mål. Altså i City, det er 2-3 spillere du er interessert i. Det er Agüero, De Bruyne, Silva. Arsenal er det Özil, Sanchez. Altså, liksom på Tottenham er det Kane. Ja. Eriksen, kanskje. Og Dele Alli. Det er ikke Dembele, altså. Nei, det er ikke Dembele. Eller Dele Alli, det sier jeg også. Ja. Men så du mener ennå at Kane er et must på tross av til Chelsea? Nei, altså jeg kommer jo ikke til å gjøre det selv, da. Så hvor must på er han da? Ikke sant? Det er han jo ikke det. Nei, fordi for meg så er Agüero mer must på enn det Kane er. Jeg tok på Kane med en gang. Altså, så snart jeg så han var... Jeg kom så gjennom den kampen i forrige runde. Helskinga, så tok han på. Ja. Jeg vet han spiller... Jeg spilte i dag. Ja, ble stillingen mot det rare laget? De tapte 0, tror jeg. Jeg vet ikke. Ja. Jeg vet ikke. Nei, ikke jeg. Jeg har ikke Nei. Bare så lenge han ikke er skadet nå, og ikke røket korsbåndet, liksom. Er det... Ok, så vi konkluderer... Du mener Kane bare må ha på nå? Ja, er han ikke det? Han har skåret noe i 3 kamper på rad eller noe. Ja. Og han er Kane nå er han Kane fra fjoråret, og Tottenham er i form. Altså, jeg synes den får det på-situasjonen. Ja, jeg synes egentlig også det. Jeg får den ikke på selv, men det er en få det på-situasjon. Da kan du ikke se det. Tottenham vant 1-0. Ja, men det er fordi det er Agüero. Hadde vært hvilken som helst annen spiller enn Agüero som jeg heller ville på. Harry Kane skårte 1-0. Gjorde han det? Sa du det med vilje? Nei, han gjorde det. Det ble 1-0. Og Kane skåra. Syns du Agüero er en få det på, da? Ja. Jeg syns også Agüero er en få det på. Det er det jeg mener. Er Lukaku en få det på? Ja. Vardy få det på. Ja. Det er bare 3 som... Ja, men du må gjøre noen valg! Alle er få det på, og få 3 av 4 på. Ja, så må du selv vurdere hvem du vil få på. Ja, enig. Og jeg klarer ikke å få på alle. Liverpool Swansea. Vi nedsabla jo Coutinho. Ja, og så leverer han, men nå er han skadet. Jeg snakket med han er visst nok tilbake mot Swansea. Ja, ok. Sånn jeg forstod det. Er det sikkert? Nei, det er ikke sikkert, men sånn jeg forstod det, så ble han spart nå da de spilte mot Bordeaux. Ja. Og så er det alt lagt opp til at han er tilbake mot Swansea på Anfield. Hvis vi ser bort fra Tottenham, så har Liverpool i de 2 jævlige bortekampene de har hatt i år, Chelsea og City, spiller med Firmino på topp i stedet for Benteke. Begge ganger har Benteke kommet fra benk og levert. Ja. Og så starter han på hjemmebane. Er han en få det på? Firmino? Benteke. Jeg så jo Liverpool-kampen før vi begynte å spille den her. Ja. Han skårte egentlig 3, men 2 av de ble annullert for offside. Den ene var ikke offside i det hele tatt. Og han så veldig god ut. Er vi i en situasjon nå der det er for mange? Ja, absolutt. Jeg synes du spør om han får det på. Jeg tenker han er 90% får det på. Men jeg ville heller fått på de 4 andre. Ja, ikke sant. Det ville jeg også. Så han er nummer 5. Så han er et veldig godt pønt. Ja, veldig godt pønt. Veldig godt pønt. Coutinho og Firmino, da? Firmino så dårlig ut i dag. Man skal ikke legge for mye i det. Han var jo veldig god mot City. Veldig god mot City. Så skal man ikke glemme at i Hoffenheim, som han var før han gikk til Liverpool, så var han også veldig god. Jeg tror Klopp er en manager som er den type manager som kan få det beste ut av han. Men blir han å start? Og nettopp på grunn av den usikkerheten der, så tenker jeg at man burde følge med på pressekonferansen til Jürgen Klopp i morgen, og så få mest mulig signaler ut fra det. Men jeg ville nok hatt Coutinho først og fremst fra Liverpool. Det er skummelt med begge de to, fordi kanskje ingen av dem starter. Jo, men nettopp derfor bør du se. Firmino starter hvis Coutinho ikke starter. Ja, det gjør han. Det er ganske usikkerhet for Firmino starter. Coutinho er den eneste som er 100% bankers der. Ja, altså hvis han er frisk, så starter han 100%. Ja. Men Liverpool har bra kampprogram frem til jul, egentlig. Og den Klopp-effekten som vi har snakket om, har begynt å virkelig ta til nå. Og de var gode mot City, altså det var de. De var virkelig gode. Det er så rart. Vi må ikke glemme heller at de tapte mot Crystal Palace. Nei. Altså det er så rart de vinner mot Crystal City. Crystal Palace har vunnet mer poeng på bortebane enn hjemmebane, da. Ja, av alle lag. Det er det eneste laget som er bedre bortebane. Så de tapte på bortebane. Tapte på hjemmebane 3-1. Ikke mot Liverpool. Liverpool var på hjemmebane mot Crystal Palace og tapte 3-1. Palace er bedre borte. Ja. Men altså, jeg tror sånn som når du har en overgangsprosess da, som Liverpool har hatt med Klopp, så vil du møte på tap før eller senere. Men når de spiller sånn som de gjorde mot City, så da, og en ting er, men er det her spillere som skal byttes på? Penger, hvis du har Kevin De Bruyne og trenger 1 million. Jeg har sett på Firmino. Er Firmino eller Coutinho? Coutinho for meg. Jeg har tatt Firmino. Jeg har også tatt Firmino. For meg så jeg på muligheten med å ta da ut Pelé og ta på Agüero og ta ut Kevin De Bruyne. Da er det Coutinho som kom inn i så fall. Er ikke Firmino en billigere spiller? Jo, men jeg har råd til Coutinho. Og da, jeg vil heller ha han hvis han er frisk. Ja. Fordi Firmino har vært god én kamp, Coutinho har vært god mange flere kamper i den Liverpool-drakta. Jeg føler det er så 50-50 der, egentlig. Ja, det er det. Det er bare magefølelse. Liksom, økonomien din kan egentlig bestemme det. Ja, det er magefølelse. Om du trenger 1 million ekstra. Eller hvor stor prisforskjell er det? 1 million. Ikke så stor, 0,5 million. Men Firmino blir bytta ut mer enn det Coutinho gjør. Det er litt sånn, jeg er ikke så glad i det. Det er mange vanskelige 50-50, ass. Ja, det er mange 50-50. Veldig mye vanskelig valg. Jeg ville gått for Firmino. Jeg synes det er litt kulere, bare. Ja, så er han mye mindre eierandel, da. Ja, altså liker jeg ikke Coutinho. Nei, det vet vi. Jeg har hatt så mange dårlige opplevelser med Coutinho. Gidder ikke. Norwich, Arsenal. Ja. Arsenal er jo i dødens november. Jeg tror jeg har ingen trua på at det skal snu. Nei, nå har Sanchez blenka i 9 av 13 kamper i år. Jeg satt og var så forbanna. Men la oss på den kampen her, jeg satt og var så forbanna. Men la oss når jeg har reflektert litt over det. Ja. Altså, det er jo uflaks, den kampen der. Ja. Altså, West Brom har 1 skudd på mål. Han Santi sklir, bommer på sin første straffe for Arsenal. Han skulle ha hatt assist på Casola sitt mål, og han hadde 1 skudd i stanga. Og han skulle også ha skåret når den der cornerballen dropper ned. Altså, i fjor hadde han stått den med 1 gang. Og så skårte han masse nå i Champions League. Og en assist. Han var helt vill mot Dinamo Zagreb. Så det gjør sånn at jeg ikke vil ta han av. Altså, Rooney skårer i Champions League, så det... Nei, vet du hva? Jeg er ikke enig i den sammenligningen der i det hele tatt. Uten sammenligning for øvrig, så ser jeg bare at det virker som at noen spillere fungerer bedre i Champions League. Ja, jeg skjønner godt skepsisen. Jeg bare sier at det tippet... Fordi jeg kvitter meg heller med De Bruyne enn Sanchez. Men 9 av 13 kamper! Ja. 9 av 13 kamper! Han spiller med Norwich. Altså, husker du hvor god Suárez for eksempel var med Norwich da han fortsatt var i Premier League? Jeg er redd for å få en sånn Suárez-esk prestasjon. Så dere gjør det bare av frykt? Ja, det er jo frykt. Men jeg er helt enig med Jon Roar. Jeg vil heller ta ut De Bruyne og heller ha Agüero som City-representant enn å ta ut Sanchez. Men jeg skjønner hvis man vil ta han av. Altså, kunne jeg valgt mellom Özil og Sanchez, så hadde jeg valgt Özil. Ja, Özil til sammenligning har levert målpoeng i 7. Hvis man ikke får på Özil til nå, jeg har jo ikke klart det. Nei, altså, å doble opp på Arsenal, det er jo det som er poenget, at enten man kan ikke doble opp på Arsenal når man ikke... Jeg har kjørt dobbel Arsenal lenge. Det har funket bedre for deg enn for de som ikke har gjort det. Altså, Özil er jo en must-have. Özil er en must-have. Altså, jeg må egentlig få på Özil. Men samtidig så kan man ikke ta ut Sanchez -4. Man kan ikke bruke et hit for å ta han ut. Så plutselig får han 19 poeng, da, så sitter du der med skjegg i postkassa. Akkurat som jeg ikke kan ta av Kevin De Bruyne for en hit. Kan man ikke ta av. Nei. Man tar ikke av sånne spillere for en hit, fordi de plutselig vil være det. Da må man heller planlegge over tid og få de ut pent og pyntelig. Man kan ikke drive og hitte for å få ut sånne spillere. Hvis Sanchez ikke leverer nå, da? Da ryker han. Da blir det med hit. Da er det 10 av 14. Altså, da er det hit. Den som leverer minst av Kevin De Bruyne og Sanchez denne runden, ryker. Ja. Han ene får 18 og han andre får 16. Kevin De Bruyne. Altså, da får begge. Den som får under 5, og hvis den andre får over 5, så ryker den som får under 5. Ja, men hva med Giroud, da? Nei. Nei, han har skåret en del mål i siste. Det kommer aldri til å skje. Men når du har alle de spisealternativene som vi snakker om, hvorfor skal du... Han er nummer 15. Enig, tok det bare opp. Han har også noe sånn ankelproblemer. Nei, ellers takk, ass. Ja. Kokkelei er jo skadet. Nå ryker sesongen der snart. Enig. Og de kommer til å ryke clean sheets. Kommer du å ryke clean sheets, så bare juling. Bellerín og Korselny. Hvem er det de skal ha? Det er Flamini som skal... Flamini. Arteta kom inn første gang på dritenga, så skårer han et selvmål. Hva han gjør i den klubben? Han reiser til helvete, den jævla spanske tiden. Hei, Bellerín eller Korselny, hva skal man gjøre med dem? Nei, man har de, hva skal man gjøre med de? Jeg er ganske fornøyd med Bellerín, i hvert fall mot Norwich, og så får vi se etter det. Bellerín kan jo få offensive poeng, det er det eneste. Jeg tror ikke Norwich skårer vårt Arsenal. Jo, jeg tror det blir poengtap for Arsenal. Selvfølgelig blir det det. Norwich er ikke så gode de da. Nei, men det er ikke Arsenal heller, særlig ikke i november. Statistikken til Arsenal i november er helt død. Det er vel sånn typiske Arsenal-problemer, at de får skade på midtbane, og at de mister formen i november. Det er veldig sånn typisk. Det eneste som kan redde oss er at Ramsey får starte. Når han er tilbake, da spiller vi så mye bedre. Så vi får håpe han Campbell kan reise til helvete, og så kan han... Nei, må du gjøre det, må du gjøre det. Det jeg lurer på nå, før vi går videre... Kjapt, hva er det dårligste valget dere har gjort til nå i år? Jeg bytta av Payet. Jeg hadde han på, og så blenket han i 2-3 runder, og så tenkte jeg, nei, det der var en fadese. Eller bare, det var bare tilfeldig han fikk alle poengene, og så tok han av, og så leverte han sånn 4 kamper på rad, og så måtte jeg få han på igjen. Det er nok... Jeg tok jo av Vardy, men det var ikke så mange poeng jeg tappte på det, for jeg hentet han tilbake igjen med en gang. Men Payet er nok en av de, og også at jeg kjørte Agüero alt for mye som kaptein, da han fikk 2 poengere. I stedet for Mares og sånn, som mange andre gjorde. Men føler du ikke også kanskje benking av masse spillere? Du vet jo, benkingen min Ajev, det er jo 30 poeng det. Og Igalo en gang. Altså det at jeg malte meg inn i et hjørne hvor jeg hele tiden ikke visste hvem jeg skulle benke, og det endte opp med å tape meg veldig mye poeng. Mitt dårligste valg til nå i år, det er å beholde Sanchez så lenge som jeg har gjort. Ja, vi har hatt han lenge, altså. Det er den ene, han klikket i de 2-3 rundene. Hvor mange fikk han i 3 kampene? Han skulle ha hat-trick, og så skulle han 2 mål, og så skulle han 1 mål, og det er det han har gjort i år. Og da burde jeg tatt han vekk. Det som er, Martin, er at hadde han ikke hett Sanchez, så hadde det vært mye enklere å droppe han. Det som vi snakket om for lenge siden, Agüero og Sanchez. Det var ganske lett for oss å ta av Hazard da. Ikke sant? Men han så ikke ut som han skulle gjøre noe heller da. Fordi Chelsea så så dårlig ut. Nei, det er sant det. Hvor lenge skal man ruge på wildcardet man har? Første halv sesong wildcardet. Hvis du fortsatt har det enda, så må du bruke det. Er det her en 400 og bare... Hvis du fortsatt har brukt det, så for det første så er jeg veldig imponert. Det er helt absurd å holde på. Da lurer du på hvor mange poeng du har. Da skal man ha truffet noe sinnssykt bra. Fin runde å bruke det på da. Få inn på de hittene, få ut de spillerne man ikke vil. Det gjelder jo hver runde. Ja, men jeg tror litt sånn som denne runden kan være sånn at du tenker sånn De Bruyne leverer ikke, Sanchez leverer ikke, og så gjør du veldig store endringer, og så plutselig leverer de igjen, og så sitter du igjen med skjegget i postkassa. Jeg vil heller vente til du har en spiller som 2-3-4 spillere som er rød, som er ute lenge. Vi skal videre. Velkommen tilbake. Ukens hot top picks. Vi river fort gjennom, for vi har pratet om de her allerede. Kevin De Bruyne eller Sanchez? Sanchez. For real? Ja, lett. Sanchez ser kjempefarlig ut og kommer til å få poeng nå, tror jeg. Altså, den Dinamo Zagreb-kampen til Sanchez, så ser du hva som bor i han. Han er en dyrere spiller. Han spiller på et lag som har mest av midtbanespilleren sin, som du svartmaler nå. Du svartmaler Arsenal nå, november måned. Altså for all del. Og Lel Sanchez. For meg så er resonemanget, jeg vil heller ha Agüero fremfor De Bruyne. Og så når det gjelder Arsenal, jeg ville kanskje heller hatt Özil enn Sanchez, men jeg vil heller Sanchez enn De Bruyne for min del. For egentlig er svaret ingen. Ja, det er det egentlig svaret, men nå er spørsmålet... Men hvis det står mellom han og Kevin De Bruyne... Spørsmålet er egentlig hvem er det vi tar ut på et hit? Ja, det er Kevin De Bruyne. Enn i det er det jo ikke. Nei, Sanchez som er ferdig med 9 kamper uten å levere, det er for mye. Hvis han blir friskmeldt, så er han en mulig kapteinskandidat for vinneren. Nei, men 9 av 13 er alt for masse. Det er altfor masse. Lukaku eller Kane? Lukaku denne kampen mot Bournemouth. Ja, jeg er også Lukaku. Han er mer must have enn Kane. Ja. Det er på grunn av kampene, og de 6 neste kampene. Og at han er, begge er jo veldig god form, da, men heller Lukaku. Ja, Lukaku har Bournemouth, Palace, Leicester, Newcastle, Stoke, Norwich, mens Kane har Chelsea, West Bromwich, Newcastle, Southampton og Norwich. Så det er liksom heller Lukaku. Coutinho eller Firmino? Coutinho. Liverpool til opplysning har Swansea, Newcastle, West Bromwich, Watford, Leicester og Sunderland. Det er nydelig. Her, hvis det smeller mot Swansea, så det kan du jo absolutt gjøre. Bruk wildcardet ditt, du som har spart på det. Ja. I så fall. Jeg har lyst på Coutinho-merket, ass. Agüero eller Kane? Agüero. Lett. Denne kampen. Denne runden. Nei, altså sånn som vi alltid snakker om, sånn generelt. Agüero eller Kane? For helvete. Agüero. Jeg sier Agüero. Jeg sier Kane. Du sier det for å ha tatt han på? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg sier det fordi han er bellier, og han sliter ikke med skader. Jeg har tatt på Agüero nå og maset han av og på. Jeg gidder ikke den driten. Nei. Agüero er litt som han karen som er flink i jobben sin, men som alltid ringer inn syk på mandager. Han blir bare drittlei. Jeg tar en eller annen stededien som alltid dukker opp på jobb, i hvert fall. Ja. Vi skal videre til kapteinene. De beste tipsene om hvem man burde ha på laget. Hunt. Det er vel det som er det smarteste valget. Godt poeng. Nei. Jo, det tror jeg. Nei. Hæ? Hvordan går det an? Dette er spennende. Rundens spillere. Flott jingle der. Hørt den før. Rundens spillere. Ukens kaptein. Ja. Jeg sier det bare med en gang. Agüero. Oi. Wow. Jeg har Lukaku. Ja. Har dere det? Ganske, det er letteste kapteinvalget jeg har hatt på lenge. Men og det betyr sikkert at det slår til helvete feil. For meg så har det stått på Lukaku siden jeg oppdaterte forrige runde. Ja. Siden klokka 2 på lørdag. Ja. Så at han så kaptein. Det blir han. Dere er altså så sikre på at det blir bra? Ja, det blir han eller Agüero er min visekaptein, men det er Lukaku for meg, ass. Ja, det er vel mot Bournemouth som alltid. De har ikke holdt en clean sheet de har ikke i hele året. Og Lukaku er i form. Og han er monster. Nei, jeg har han også som kaptein. Jeg skrev det her før jeg så kampen. Agüero så ikke god ut. Jeg støtter ikke å ta han inn på i hvert fall når du sier det også, at han ikke helt var fordi han har vært ute en stund, han trenger tid. Og så trenger han, man skal ikke undervurdere hvor viktig Silva er for Agüero, altså. Hvis du ser en sammenligning med Agüero med og uten Silva, det er ekstrem forskjell. Ja, det er vi jo inne på før, at når Silva kommer tilbake, så skårer jo Agüero mye mer. Det er noe helt annet. Når Silva er tilbake, og Agüero, da blir det boom. Ja, men det som er, da er han plutselig skadet igjen, da, ikke sant? Vi får se. Det er en tid, en sorg. Ukens differensialspiller. Skal jeg begynne? Solsett. Jeg har Firmino. Jeg har også Firmino. 1,5%. 6 gode kamper, så var veldig bra. Han var ikke så god i dag, men jeg tror han er god mot Swansea. Kan jeg også si, jeg hadde Deulofeu sist. Han er jo enda fortsatt en bra differensial. Ja. Ukens Bellerín-spiller. Jeg har Igalo. Jeg har Troy Deeney. Hvem har du? Troy Deeney. Troy Deeney. Han har hatt viss form. Jeg har Kabay. Ja. Vet du hvorfor? Nei. Spiller mot Newcastle, som ser så dårlig ut at jeg får angst. Ja, det er verste. Han spiller for den tidligere manageren til Newcastle, som har lyst til å vise dem hva de savner. Og han spiller mot sin gamle klubb. Det er motivasjoner her. Det er ikke form du baserer deg på. Han har 3 toere på rad, men han tar straffer, og jeg tror Newcastle, sånn som de så ut mot Leicester, det ser ikke bra ut, ass. Han koster enda 6,5. 6,7. Ja, han har steget såpass mye. Jeg synes han er litt for dyr, altså. Ja, jeg har en annen også. Jeg synes også det er risky. Det er dårlig. Jeg støtter ikke det pøntet, altså. Nei, men det er mitt pønt, da. Lykke til med det. Takk. Troy Deeney fordi han skåret 3 mål på de 4 siste. Ja. Og fordi skåret selvmål med rumpa. Og så spiller de mot Villa, som kommer til å angripe fordi de er på hjemmebane mot et lag de burde vinne mot. Jeg synes det er en veldig fin differensial. Bang for the buck. Har du noe? Hvorfor Igalo? Nei, bare fordi han er så god og veldig og spiller mot Villa, ikke sant? Så. Godt resonnement. Men tenk, det er ikke så avansert. Det er ikke et avansert valg, liksom. Nei, det er ikke det. Ukens donk, den her var så lett for meg. Det er jo så lett for meg også. Ja, jeg tipper at du tar Ajev. Tipper du har Sanchez. Jeg tipper Ajev. Nei, Ajev? Nei, jeg har Kevin De Bruyne. Jeg har Kevin De Bruyne, ja. Han blir jo få poeng. Nei, det har ingenting å si at dere high-fiver. La meg få lov til å high-five kompisene, Men hvem du har? Ajev! Ajev! Han Ajev! Andre Ajev, 19%. 19% eierandel. God kamp sist, men altså... Hvis jeg benker det mer Ajev-poeng, så blir jeg gæren. Jeg skal ha han vekk. Det er derfor du måtte få en veldig... Jeg tok jo på... Jeg tok på Tetti, som vi snakket om, han ble skadet. Jeg tok på en spiller, for å ha en som spiller sikkert, og så blir han skadet, den stygge... Man kunne fått på Joshua King, da. Men det var en fyr som kommenterte på Facebooken at de vi slakta, tar han som kaptein. Ja. Så det mange likes han fikk? Han fikk 40 likes. Kevin De Bruyne kaptein, da, med andre ord. Kevin De Bruyne, eller... Til han som skrev inn det, Kevin De Bruyne kaptein, tror jeg. Eller hvem andre slakta vi? Vi slakta Barkley. Vi har ikke slakta Barkley. Nei, ikke slakta Barkley, nei. Ja, vi har slakta Sanchez. Du har gjort det, jeg har ikke gjort det. Så de beste tipsene nå er Kevin De Bruyne og Sanchez kaptein. Dere er jo helt ute om dere mener at Sanchez ikke er slakteverdig. Jo, han er slakteverdig, absolutt. Men heller De Bruyne. Hvis jeg måtte spise... Begge to slaktes. Av med begge to. Hvis jeg måtte slakta til julemiddagen, så er det Kevin De Bruyne. Ja, han er hovedslakteren. Ja. Ok. Men jeg er litt redd for det nå, for han kommer til 22 poeng. Ja, det blir poeng der. Og han stakkaren som fikk høsta 40 likes på Kåles ut. Stakkaren. Han heldige. Ja, han heldige. Han er ikke stakkar, vi er stakkarer. Han kommer jo til å høste... Altså, hvis det skjer igjen nå... Kevin kaptein, Sanchez vis kaptein på han. Nå må du faen meg stå for det. Gjør det. Vi er kommet til veis ende. En turbopodcast det her. Morsomt som vanlig. Nå er det 3 dager igjen av november. Og vi har fått litt mer penger på Movember-siden vår. Har vi det? Dere har ikke levert. Nei, fuck. Og det er ganske... Jeg må sette inn 50 spenn da. Kan jeg vipse det? Nei, du kan ikke vipse det til Movember. Det ligger der, det er lett. Jeg skal gjøre det, skamme meg. Jeg blir å legge det ut i morgen når vi legger ut podcasten. Hvor mye har vi fått inn da? Vi har fått inn, skal vi se her, vi har mottatt 30 kroner fra han Mats Mauno. Ja, legende. Han skriver alltid inn på pagen også. Ja, vi klapper litt fra han. Vi har fått 50 kroner fra Alexander Larsen. Veldig bra. Det er det vi har fått. Ja, men det er veldig bra. Vi har ikke fått de her da. Det er Movember som har fått de. Sjekk ut de andre podcastene som Monster har. Krisemøte, Samspill og No Spoilers. 3 flotte podcaster. Og så takk for at dere kom, Jon Roar og Kristian. Det er alltid like hyggelig. Du kom hele veien fra Torino. Ingenting jeg heller vil si. Lokalfolket. Dere er 2 terningkast 6 mennesker, begge to. Takk. Vær så god. Ha det bra. Ha det bra. Monster.